Og enda opp med å dømme noe. Ser vi her da. Og der har Nersinho! Og det heter den inn! Og det er scoringen de endelig trengte. Og det er selvfølgelig da ingen andre enn den tidligere Florø-spilleren Nersinho som utligner resultatet. Skal vi se her da. Solheim, det blir det ikke. Det er Hilsen! Og setter den i kasse! Og her er det muligheter. Det er døde baller som må til for Elverum fotball i dag. I det de setter nummer to. Og andre dødballskåringa. Oppført med 15 skåringer. Skal han sette nummer 16 her da? Hva gjør han? Magnus Solheim setter og sesongens nummer 16 for Elverum.